nå I forhold til kanskje det du gjorde da slo gjennom Aqua, det blitt roligere med årene? Jeg tror, altså når jeg slo gjennom Aqua så var det et voldsomt res, så jeg var vel egentlig den mest fornuftige som gikk og la meg for å Altså, det var jeg som skulle synge, de andre sto jo litt I bakgrunnen, og René skulle bare brumme, liksom. Så det har vel blitt til at jeg har det litt gøyere I dag, på den måten. Men du fortsatt den fornuftige som går og legger seg først? Det kommer an på hvilken kveld du tar meg på. Det ser også veldig bra ut. Hva det du har på deg I dag? Jeg har på meg sko fra Givenchy, og så jakke fra Balmain, og smykke fra Asos. Jeg må vise oss baksiden på de flotte skoene dine. Det jo ja, veldig, det står til... Hvor lange hæler har du? Eller hvor høye hæler har du? Jeg tror vi er på en 12. Går du ofte med så høye hæler? Nei, jeg gjør ikke det. Merker du det på føttene I dag, eller? Nei, overhovedet ikke. Altså, jeg vant å gå på høyele. Jeg kan løpe til bussen I høyele, men det ikke noe jeg har på I hverdagen. Så ikke fått noen skader som følge av overdreven hælbruk? Nei, nå må du ikke jinxe meg, for nå blir jeg blir redd for at det skal skje noe. Nei, det en fantastisk kjemi, det med de fire, og jeg føler også at det gir veldig mye tilbake til deltagerne, så jeg synes det lover veldig godt. Hvem vinner festen her I kveld da? Det må vel bli ledende da. Karl og Hagen, nå skal dere konkurrere på dansegulvet. Blir det noe 20-trening på dansegulvet her på TV2-festen, Mikael, eller? Ja, det vet vi jo ingenting om, og vi aner ikke at vi skal få litt god mat og drikke, og så får vi se hvordan det går. Hvordan står det til med dansekunstene fra før du ble med på dette her, da? Ja, det var helt null. Så du starter på null? Ja, ordentlig på null, da. Det utrolig gøy, altså. Det jo fort å komme litt før, da, når du egentlig starter på null, så... Jeg har lovt meg selv at jeg skal åpne dansegulvet, og så skal jeg trekke meg tilbake til for kvelden for å spare kreftene mine til... Jeg må på ungdomsklubben og trene noen trinn I morgen, da. Det bare for å sette skremsel I konkurrentene, da, for å liksom imponere og så trekke deg lurt tilbake? Nei, på ingen måte. Det ligger I min natur å ligge testhodet foran. Tilbake for fullt etter svangerskap. Ja. Hvordan det å være tilbake? Du, det veldig deilig. God stemning på jobb. Litt større pupper siden jeg har amming på gang, men ellers så jeg føler jeg at jeg prikkelig. Det bra eller dårlig med større pupper? Jo, det bra med større pupper, altså. Når vi har konkurrert I Tigerstaden, så jo det... Vi har feltet opp. Ja, det veldig slatt, Karina. Veldig flatt på Karina, men så jeg skjønner hvorfor jeg med. Betyr det at du blir med I ny sesong av Tigerstaden hvis du får tilbud, eller? Det gjør jeg. Jeg ser også noen kjempebuffer. Jeg ser også kjempebuffer. Irriterende. Veldig tungt. Det Når Tigerstadiettene på plass på den røde løperen akkurat I fjor. Sesong 2! Ja, det en gang med et nytt medlem. Har du fått noen gode festtips av jentene hvordan skal vinne I kvelden her? Jeg har hørt at det var herlande tak I fjor, så jeg vet ikke om vi klarer å overleve det, men det trønner rundt, så det går bra med. Opplært oppvoksen. Lille, jeg kommer til å ta skoene etter hvert, men det der vi virkelig tar det. Da kan vi danse.